Sola och Cola, julekalender. Sola och Cola, med dejlig kanelsmak. Sola och Cola, en dag helt fram till jul. Sola och Cola, julekalender. Hej och välkommen till en ny episode av Sola och Colas julekalender. Mitt navn er Sola som vanlig. Og i dag så har vi en gjest som jeg ganske sikker på at du har hørt den før. Han er litt forskjellig i dag, men jeg tror det skal gå bra. Oi, der banker han på. Jeg får gå ned og åpne opp. God dag, god dag. Hvem er det? Hvem er det noen snille barn her? Åh, oh, det var dårlig. Det var dårlig. Litt sånn halvpervers gjorde jeg nesten det. Ja, det var en litt spesiell julenisse. Den er det noen snille barn her. Ja, my name is Michael Jackson. Nei, jeg heter... Ofte. Nei. Nei, men kom inn forresten, kom inn. Så fint å være her da. Ja, jeg sa, tusen takk. Det var fint, jeg har det pyntet til jul da. Jeg har det. Julestjerne og pyntet juletre, og det var fint, ja, sånn. Nei, hvem er jeg da? Ja, hvem er du? Ja, hvem er jeg? Gjett en gang. Ikke Anna Rasmussen. Oh, kan... Ikke Sofie Lise. Hmm. Ikke Joakim Kleiven. Ikke... Nei, det er jo... Jeg heter jo da Bjørnar. Jeg er en gammel... Hvor gammel er du forresten? 29. Ja. Ja, da heter jeg så mye eldre enn det. Vet du at jeg henger... Jeg henger med masse influensere som er 13 år, vet du. Nei, ikke 13 år, men de er 18, i hvert fall. Ah. Og jeg er gammel, så noen, hvis du er 29, så blir det bra. Ja. Nei, så jeg er jo da, ja, det er din påske. Du må introdusere meg. Kom igjen. Ok, du heter Bjørnar Løberg, og du er kjent fra blant annet YouTube og TV. Du har vunnet priser som bloggeren Tommy Life. Faen, det er glønt. Blog Awards, tenk på det. Ja. Blog Awards, da heter det, nå heter det Influencer Awards. Da heter det Blog Awards. Oh. Da vant jeg årets nykommer i holdet fast 2011. Oi, det synes jeg. Ja, jeg venner med folk som var nettopp ute på barneskolen her. I 2011. Det var lenge siden, ja. Så jeg er faktisk en prisvinnende influencer. Og nå blir jeg invitert en gang til Blog Awards, så det greit. Ok, neste. Noen av lytterne våre kjenner de kanskje fra barne-TV også, til og med? Ja, jeg er jo barne-TV. Og nå så jeg i dag, så var julemorgen har begynt i dag. Det er 1. desember. Jeg vet ikke når du skal legge ut det her, men nå er det 1. desember i hvert fall. Og da... fikk jeg god stemning og litt hard stemning i magen. Fordi jeg jo hadde julemorgen med Erik Solbakken for 179 000 år siden. Det var der julemorgen, og jeg satt der med pianoet og spilt «Nå er det julemorgen!» Spilt på direkte TV foran 1,5 millioner seere. Yes, tenk på det du. Nå kjenner jeg at nå kunne jeg ikke gjort det, for nå jeg blir stresset og bare tenk på det. Men jeg gjorde det den gangen der. Jeg satt der. Wow. Og, du vet, når man er 19 år, så tør man alt. Så blir man mer og mer stresset og nevrotisk, eller man blir glede. Ja. Uff, jeg hadde fått helt nøya av å prøve å gjøre det. Husker vi satt der, og så var det Maj-Britt Andersen, vet du hvem det er? Ja. Hun skulle synge... skulle synge på julaften, så skulle hun synge en eller annen julesang, jeg husker ikke, med masse unger rundt, og så skulle jeg spille piano, og mens tegnefilmene gikk, så begynte hun å ombestemme seg, og skulle gjøre om på sangen, like før opptak. Hun gjør om, shit, dur. Jeg kan bare spille litt, jeg dur. Og skulle begynne å gjøre om, begynte å dirigere om ungene, og kan ikke du se gå litt engel dit, og kan ikke du... Men det gikk bra, da. Ja, men det er bra. Så job at Bills. Ja, da. Du ødela introduksjonen din, fikk du med det? Hæ? Jeg ødela introduksjonen din, da.
Nei, du gjorde ikke det. Jeg synes det var helt perfekt, jeg. Ja, kom en anekdote fra tidlig 2000-tall, rett inn I din uttrykkrom. Det må være greit. Jeg gjest. I'm a guest. Du har lov til det. Podcast guest. Podcast har blitt den nye radio, føler jeg. Vet det du? Har det. Ja, tenk på det. Ja. Kan man starte av Tusvik og... Nei, kan man da? Jeg vet det, ja. I Norge. Det Tusvik og Tønne, det tror jeg. Det muligt. Og så nå har jo alle podcast. Ja. Nå har jo han som jobber, altså som... som jobber som vaktmester på Rema har podcast nå. ja. Og godt og vondt, det artig. Alle har det. Jeg kjenner ingen som ikke har podcast. Hvorfor ikke du podcast enda? Fordi, det skal jeg fortelle. At jeg, for her greia mi. Ok. Det to typer podcast. Det dem som har to to stykker som har det sammen eller flere, samme personer hver gang. Mhm. Og så har du dem som har gjester hver episode. Så har du til og med dem som gjør det alene, men det høres forferdelig vanskelig ut. Åh, oh, ja. Det hadde skjedd greit. Nei, jeg sitter og snakker I sitt eget lille ekokammer. men jeg har bare ikke funnet ut hvilken type jeg skal gjøre det enda. Ah. Det grunnen. For jeg elsker radio. Jeg har vært på barntimen. Jeg sånn det. ikke så bra. Men... Åh, nå har jeg så snakket stygt om Maud Andersen. Nei, hun bryr seg ikke. jeg tror ikke hun hører på den podcasten her. Uansett, så hun var kjempegulig, hun. Men det var kanskje litt senest av laget å begynne å gjøre om det mens de begynte å telle. De begynte å telle til da skal hun begynne å gjøre om. Åh. Naken satt jeg på julaften og vi rakk ut og skift mellom klippene. Hæ? Ja, jeg satt jeg så glad på at ikke YouTube var fort da, for da satt jeg der og så skulle vi kle oss ut av Erik Solbakken, han er jo et fyrverkeri ja. Så vi måtte liksom overgå hverandre hele tiden og så vi skulle kle oss ut da vi skulle kle oss ut og synge, jeg husker ikke hva vi skulle men vi skulle kle oss ut, og så skulle vi introdusere tre nøtter til Askepott I neste klipp så rakket jeg av skift Så jeg satt der I bar overkropp på julaften og introdusert tre nøtter til Askepott. Å, herregud. og det takket jeg Jesus og Allah og Mulla Krekar at det ikke YouTube var noe stort eller egentlig fantes I hele tatt da. Yes. Og that's me. Og det, da kommer jo til hva jeg skal snakke, hvilken gave jeg har med I dag. Å, det var bra, Digger. Eller hva det? Segway. Jeg lurer på hva det Nei, Segway. Segway er jo man kjører med. Ja, det var bra segway, sant? Det var det. Fordi, og nå må du spørre da, hva programmet nå? Så spør du. Hva har du tatt med til meg? Nå skal jeg fortelle. Den gaven jeg har med I dag, rett og slett det som skjer på julaften, og da snakker jeg ikke om gava, jeg snakker ikke om at svigerfar blir drittings, jeg snakker om at... TV-en veldig, veldig viktig på julaften, I hvert fall var det før, og det jo det enda, ingen som ser på, men alle ser på likevel. Og det jo noe med å våkne opp og se på, tenk at de, altså Askepott, tenk at de ikke har død, at de ikke har, at de har den dubbinga enda. At det ikke mye stemmer, tenk på det. Ja. For de hadde jo tenkt det, å skifte ut stemmer, at Aksel Hennig skulle ha egen stemme, alle skulle ha nye stemmer, men da ble det stor protest. Så det han der disen, etter han jeg husker kunne hette han død, som snakker den dag I dag, 2019, Askepott, du tilvepen fra ko? Altså, det tradisjon, tror jeg det handler om. Det ikke så bra, det ikke noe bra, I det hele tatt. Men det tradisjon, og det min gave, jeg har med juletradisjon, nå ble det Jenny Jensen, ikke ble det Jenny Jensen, jeg har med juletradisjonen, at det nå. Jeg har med. Ja. Åh, Jenny Jensen, jeg elsker henne. Og det også litt artig, fordi i julemålen som jeg hadde I 1918, så hadde jeg Jenny Jensen som gjest, jeg fikk... grine meg gjennom at hun skulle få komme så hun var gjest til meg på julaften nei, kanskje på julaften, men på julemorgen husker jeg nå roter jeg det til, nå må du ta grep vær en mann
Føler jeg trippel ADHD nå, sent på kvelden. Nei, så gaven min rett og slett, altså, det noe med den der, og så det jo Hanne Krog, ikke sant? Hva heter det? Reisen til julestjernen? Nydelig. Ja, og hun fine, liksom, hun liksom, jeg tror bare 16 år, jeg. Og hun har, ja, og hun har den, jeg ikke nå da, jeg tror 16 år lenger nå. Nej. Jag bara säger, jag ser så. Och jag var ju med på en Grand Prix på 80-talet jo, men nej så men hon var liksom hon är liksom Hanne Krog har jag mött en del gånger och hon det som har snackat med Jesus. Åh. Hon är sån, hej, hon ser det rätt i ögonen, nästan lite obehaglig. Ser mitt i ögonen är sån. Hur har du det idag, säger hon? Nej, jag har det fint. Känner vi varandra? Nej, jo, vi har det fint, men känner har vi för du följer att du känner nog. Hur är det med dig? Hon är akkurat så som du tror. Elisabeth Andreasson däremot är ett rasshört. Nej då, vet jag. Jättehygglig. Stannat. Nej, men han så det är sån det är liksom julaften för mig handlar om att stå upp. Ja, før så stod jeg på 8, nå er det sikkert 12. Nei, det kan ikke være, for da har jeg rekt. Nei, 10 sikkert. Så jeg får med meg, altså Askepott, Reisen til julestjernen, mens det begynner å lukte ribbe, og det begynner å lukte pidrekjøtt, og begynner, foreldrene begynner å bli litt småirritert, og de krangler litt, for at den ene lager ribbe, og den andre lager pinnekjøtt, og begge to ha lag best. Så det är lite sån lite anspänd stämning för bägge två är rädd för att dammers rätt blir lite för dålig. Ja, det är fint för då ligger du där, ikke sant? Eller sitter du där I soffan och så hör du på en dålig ganska dålig dubbing från 1973. Det Och så tänker jag sån. En misstänkt dubba om då. Hvis de dødba om, hvis de fikk, altså, hvem skulle det vært da som var Askepott? Bjerkjell, han var på min. Bjørnar Løberg. Hæ? Nei, ja, så skulle det vært det. Nei, men Bjerkjell, hun var litt for mørk stemme. Nei, jeg forelsker jeg han prinsen, jeg. Det går ut. Nei. Nå jeg nok med litt yngre, som kanskje litt, kanskje en transperson, kanskje. Det har vært litt artig. Jeg skjønner ikke det lenger, jeg ramlet også. Men polybioner, en polybioner person. Ja, det har vært noe. Ja. Nei, jeg tror det, jeg vet, det har kanskje blitt litt forvirrende. Det som artig at noen av de peneste, det en ting som ikke har noen ting med saken å gjøre, noen av de peneste, jeg kjenner hela influensen I Norge så å sett så å si. Mm. Og så jeg var I et rom da vet hun der født I feil kropp jenta, hva heter hun? Emma. Hva heter hun? Emma. Jeg kan da jo vite meg. Så husker jeg, tenk at en pen og det var liksom fullt influens. Tenk deg, tenk at den peneste jenta I rommet født I feil kropp. Det litt artig. da du heldig I genene altså. Ja. Da du heldig genmessig. Herregud. Det ikke alle som så heldige. Nei, det jo liksom, det kanskje litt sånne store haker, men der, nei, jeg har vært heldig, der med to stykker. Ja. Men tilbake til gaven min nå. Ja. nei. Hva med Mickey Mouse og vennene hans? Nei, for da, du vet at da begynner det å bli såpass sent på dagen, gjør det da? Eller? Ja, når det pleier å gå på TV. Jeg tror det går liksom mer på ettermiddagen, så, og da begynner jeg liksom ja. Ribbelukta og sivinn I, og så tatt meg en liten dram, og da, Mikke, sånn, det har liksom aldri vært din greie. Det jo kjekt å se litt Mickey Mouse og Donald når man har tatt litt akkevitt, da. vi har en tradisjon vi på julaften. To brødre, og vi, først har vi vann I julaften, og når klokka blir 11, eller 10-11, så går vi ned I kjellerstua, Og så kjenner masse folk, og så har vi fest. Vi har fest på julaften, hvert år. Og så kjekt da. Det som begynner å bli noe for nede og flere, den som liksom skal være feber og sånn, og det jo
helt unødvendig og idiotisk at de skal være det, og skjerpe seg, ta seg sammen. Det kommer seg arbeid. Det var irriterende. Ja, det var jævlig irriterende, men jeg tror vi verver nye folk da. Så det ikke bare rare trømmer, altså ikke bare de rareste trømmerne, kjempe, skjønner du? Ja. Bare dem som liksom evig ungkar. som aldri får seg noe, de siste som hjem, for det litt sånn, da blir det sånn, da kunne jeg liksom ha vært i Oslo, men det vanskelig å fly på julaften til Oslo. Nei, men vi har i hvert fall fest i kjellerstua, det er tradisjonen, jeg tror det 10. år i år. Ah, ja. Og de vil lage invitasjoner, stygg, kjempestygg invitasjon på Photoshop. Det noe trans party, det skjer som noen trans party i Latvia. Og vi har liksom, et år så hadde vi røykmaskiner, vi har lysopplegg i taket, og som, det skal se så billig og støkt ut som mulig. Oh, wow. Og så er det viktig at vi da gir hverandre fæle gaver. Ærlig gava som morsom som ingen har brukt for ja. så da når Mickey Mouse og vennene hans kommer og hele gjengen der og entourage hennes så begynner jeg å da skal jeg på fest det, vet du. Mm. Og jeg var på julebord i forrige går og det kjenner jeg for å si det sånn julebord for, og hva heter det forrige går? Overgang er forrige går ja. Julebord hver dag og vloggmess, ikke vloggmess, men julebordmess. Som rett og slett julebord hver dag i desember. Åh, det har vært en bra video faktisk. Men det litt skummelt da, for du plutselig så direkte dette. Uff, i går, vet du, så var jeg ute. Ja. Og så, det som alltid skjer, er at, vent litt, nå gikk den Mac-en min til helvete her. Det som alltid skjer, ja. Er at dagen derpå, ja. Så har jeg fått minst 5 nye Facebook-venner. Oi. Jeg aner ikke hvem de er. Nei. Jeg vet ikke hvem de er. og ofte så skrev jeg, hei, hvordan gikk det? Det var veldig hyggelig. Den New York-turen vi snakket om, hva slags... Er det Ryanair som best da? Jeg bare sånn, hvem er du? Hvem er du? Åh, mitt kan jeg med. Du er nå venn med Tiril Grisnes. Si hei. Du er nå venn med Leif Grøtberg. Si hei. Åh, mitt kan jeg med. Jeg har ikke peiling på hvem jeg er. Og denne begynner sånn, hvordan var... det du sa i går, det har jeg tenkt litt på. Jeg aner ikke hva jeg sa i går, jeg hadde penger. Nei, du var litt full i går. Det er bare det heller. Jeg snakker med mange. Ja. Glemmer. Og så er det sikkert en halvtime der at jeg er litt for overdåda. Ja. Så da, det husker jeg. Så, men det som skjer da, at jeg blir kompis med dem, jeg blir bestevenn, og det siste jeg sier alltid er, hva heter du på Facebook? Og så blir vi Facebook-venn da. Ja. Og dagen etterpå så er det bare sånn, hæ, hvorfor? Så jeg har, ja, jeg vil si sånn røffelig at jeg har kanskje, ja, 80 Facebook-venner, jeg ikke aner hvem jeg er. Av den ene grunnen der. Ja. Det var julebordet mitt, så når det var julebord, vi snakket om jul, så det er relevant enda, fremdeles. Så da fikk jeg en masse nye Facebook-venner, som jeg kanskje aldri møtte gjennom hele mitt liv. Ofte så møter jeg folk på gata, så sier de, hei! takk for sist! Aldri sett dem før. Nei, sånn skjer. I alle fall når du er så kjent. Nei, men nei, du vet at jeg har holdt på så lenge og gjort litt sånn, så problemet mitt at jeg vet jo aldri om, hvis folk sier sånn, er du, så kan det være 70 ting de lurer på, fordi at jeg har vært på barneteve, jeg har vært en karikert blogger, jeg gjør parodier, jeg gjør så mye, så jeg vet aldri hva folk... Når folk spør, er du han som jeg tror deg? Så sier jeg, hvem tror du deg er da? For det er så mange, ikke sant?
Ja. Og det mange som for eksempel liker, som veldig sånn Tommy Life. Oi, Tommy Life. Men de aner ikke at det har vært på barnteve. Det mange som liksom så meg på barnteve som ikke aner at jeg har gjort sånn sosiale medier ting. Så det jeg vet aldri hvorfor folk, jeg aner ikke hvorfor folk. Men husker du Sam Torsvik? Nei. Ja, jo. Han var en sånn sanger. Jeg tror han kom på andre plass, så vant han X-faktor en gang I tiden. Han indier. Ja. Jeg har afrikanske røtter, han indier. La oss bare sette det på en gang. Så var jeg på konfirmasjon I Trøndelag. Da hadde jeg litt sånn vått hår, så det var ikke så stort. Så det kunne, ja. Og så kjenner jeg dame bort til meg, så sier hun, er du den som jeg tror at du Så sier jeg, Og så blir jeg sånn, oi, det litt artig å bli gjenkjent. Så sier jeg ja, og så sier hun, Torstein, det han kjent Torsvik! Enda mot, som lat som Jean Torsvik, for det så flaut å si at det ikke Jean Torsvik. Ofta. I går, det kan jeg også si, så var jeg på sånn, jeg var på lanseringsfest til Martine Lunde etter å være med I kjendisfarmen, masse ting. Og jeg har jo parodert alle sesongene I Paradise I kanskje 5 år nå. Stemmer. Det var så mange at jeg har parodert der at jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre av meg. Og man vet jo aldri om de synes det morsomt eller ikke, ikke sant? Nei, sant. De fleste synes jo det, de fleste tar det veldig bra, for de vil jo bare bli kjendis, og de vil jo bare bli eksponert. Og så har du noen som, så I går så var det jo sånn, oi, der, hvis jeg snur meg dit, så må jeg snakke med deg, og jeg vet ikke om du hater meg, så jeg må snu meg dit, og der står du, og der har jeg vært noe, har noe på. Og der du, ja, og du, og der hadde jeg to appelsiner som puppene der parodert, der, ja. Og Melina der, ja. Så I går så var det litt, jeg har aldri sett så mange Paradise-folk på en gang før, faktisk. Det var helt vanvittig mye. Ja. Men det juletema, og det var jul, for det var julesminke. Dæven, jeg er så god, jeg kunne høre det da, hvordan jeg har blitt litt, jeg hadde podcast. Og høre det da, snakke om Askepott og tre nøster til Askepott, og så snakket Martine Lunde plutselig, og Paradise. Så det, jeg skal aldri holde foredrag, for å si det sånn. Men det blir jo ikke mer jul enn Martine Lunde, da. Det blir jo ikke noe mer jul enn Martine Lunde. Hun skal sikkert gi ut julelåt, og... Det skal jo sikkert. og, nei, det var I går, da. Det sånn... For jeg fikk med meg noe, så jeg hadde liksom ingen jeg kjent veldig godt. Det var bare sånn, jeg på hei med alle, skjønner du? Og så blir det sånn, hvem faen skal jeg snakke med? Det var veldig sånn rart, men det gikk greit. Men I hvert fall, ja. Ola. Nei, det er min jule. Hva din julegave da? Nei, du skal få en god klem. Når du snakker med folk, har du sagt liksom hva din julegave Eller det heter? Hva din liksom... julefilm. Nei, det som regel folk som bare kommer og gir gaver til meg. Merkelig. Er det? Ja, det ganske merkelig det da. Hæ? Ja, det litt rart. Ok. Da må du få, da du heldig. Men har du lyst på litt cola? Det kan du få. Jeg har litt cola med kanelsmak. Har du prøvd den? Cola med kanelsmak? Ja, har du prøvd den? Det høres ut som et syremareritt. Det høres ut som et, det høres jo helt forferdelig ut. Er det selv om både med sukker og uten sukker? Det må være med sukker da, I hvert fall. Ja, den best. Det går ikke an å drikke, altså, da blir jeg sur når jeg får alt som skal være sukker I, som ikke sukker I, smaker jo satans innvoller. Det smaker som sukkerter, det smaker som, for da tenker jeg sånn, ok, hva de ikke har da hvis de sukker? Da har de et eller annet faenskap I scenen. Mm. Og, nei, det må være sukker altså. Det cola, ja. Med, hva sa du det var? Syresmak? Nei, hva sa du? Kanel. Kanelsmak, ja. Hvem fant på det, tenker jeg? Det lurer jeg også på. Hvem var som fant på det? Var det liksom sånn... Var det et veddemål? Hva var det for noe? Og det blir markedsført som en julebrus.
Men du sånn julebrusperson? Jeg veldig glad I julebrus. Ja, for det alle, brødrene mine, jeg føler alle sånn julebrusperson. Jeg tror alle har smakt julebrus, jeg. Oi! Hæ? Nei, faktisk. Alle, ja, alle sånn julebrus. Og de fortsetter butikken, og det krise når det, jeg husker der jeg kommer fra Øverfjorden, det var tomt. Ingen butikk hadde julebrus, for det var, de, folk har kjøpt, altså, det var utsolgt. Folk gikk I klikk. For at de sa julefuckingsbrus. Men det som smaker sånn ingefær, eller hva sånn rød, sånn rødbrus, eller det to forskjellige ting? Nå må du forklare meg, du som tydeligvis opptatt av brus. Ja, man har rødbrus, og så har man den brune julebrusen. Ok. Og hva det som den offisielle julebrusen? Det veldig mye debatt rundt akkurat det der. Ja. Men som personlig så synes jeg at den brune best, men den røde også veldig god. Nei, men da synes jeg da må vi få ordnet en debatt om det. Da vil jeg ha Lan Marie, og vil ha Per Sandberg, vil ha Gunilla Persson, han der som sånn som med I det der overvektighetsgreia, men som en liten tjukkass, jeg liker en, hva heter den? Petter, nei, hva heter den? Han som sjef for det der... Bjarne Brøndbo. Hæ? Bjarne Brøndbo? Ikke vet jeg. Hva heter han der? Jørgen Foss. Ja. Ok. Jeg vil ha dem I diskusjon, der de diskuterer om hva som en offisiell... Det finnes sikkert det på YouTube. Det sikkert en dum YouTuber som har laget en greie om det. Tror du det? Det det nok helt sikkert. Jeg fatter meg for at jeg jo... Jeg kjenner jo... det så rart, for jeg jo... Jeg kjenner jo YouTube-eliten der nå. Åja. De jo liksom eliten. De kjenner jeg med Splay, hvis du vet hva det Splay. Ja, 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 ja. Ja. Så de har jo på en måte de største YouTuberne I Norge. Og jeg sitter der og ja, føler meg som 78 år. ja. Men jeg jo ikke sånn YouTuber som dem, jeg som lager Draw My Life og sitter og spill og sånn, jeg ikke den typen der. Nei. Og jeg begynte med YouTube lenge før. Nei, ikke lenge før. Hvem var det som startet? Det var som heter for Lasse, et eller annet Lasse Gjertsen. Ja, vet du hva? Stemmer det. Han var liksom den største, første husker jeg, og så. Mm. Og nå har det blitt en business. Altså, de tjener jo. Ja. De mye, de Agnete og alle de Herman da, alle de der, de jo altså superkommersielle, ikke sant? Og jævlig god på det de gjør også. Jeg skal ta dem på det. Og det greier sånt av meg, vekk igjen, fikk du med det? Nå vi på det helt under. ja. det går helt fint. Nei, men jeg har en gave til deg. Jeg har et tips til deg. Ja, jeg har det. Oi. Fordi den julefilmen som går på kino nå, Oh. Som heter jeg tror det heter Last Christmas ja, den har jeg hørt den med Daenerys I hovedrollen Oi. I en helt annen rolle hun jo kanskje mest charmerende skuespilleren I verden og hun og Emma Thompson som har skrevet manus og den filmen basert på George Michael sine sanger ja, stemmer det Og det litt artig, for jeg så intervjuet med Emma Thompson, og sa sånn, but I don't like his songs, really. No, it's not my favorite song. Men hun har da skrevet manus, og laget en julebil som faktisk, jeg har ikke sett den der selv, men jeg hører at den ganske bra, skjønner du. Og julefilmer kan jo ofte være ganske kjip. Så, Min anbefaling rett og slett Last Christmas med Daenerys, Clark, og masse andre sikkert skuespillere, engelske skuespillere som ingen bryr seg om. Ja, ja det min. og den går på kino nå, og går sikkert hele desember. Eller så dum hvis den ikke går hele desember. Den må jeg få sett. Hæ? Ja, den må jeg få sett. Ja, ja. Forresten, jeg har aldri skjønt folk som har julebord på nyttår. Etter jul, det har aldri skjønt. Nei, det gjør ikke helt mening. Da ble jeg irritert. Folk har, husker de hadde I bygda med og sa dem juletrefest I januar. Wow. Det synes jeg blir sånn, da har du ramlet litt av lastet. Ja, da du litt reik. Mm.
Yes, nei, men det min, da var det treng. Men det var for min anbefaling her på kolen, og selvfølgelig Love Actually, men den har vi sikkert aldri sett 100 000 ganger. Ja, den jo så koselig. Ja. Den jo utrolig, faktisk utrolig bra, selv om det altså, det jo jeg er ikke noe glad i romantiske komedier, men den liksom den har så mye gode folk med seg. Han der, hva heter han som død, han i Harry Potter? Han, han nei, Snape, nei, ja, hva heter han? Alan Rickman. Ja, Alan Rickman, ja, stemmer det. Ikke sant? Og Emma Thompson igjen, og masse, masse gode, så den men i hvert fall, Last Christmas. Nei, det kan ikke jeg, for da blir det sagt det. Ja. Men du, vi skal ikke ta oss en tur på kino nå, da? Og så ser vi Last Christmas. Da gjør vi det, med Emilia Clarke. Skal hun, og, skal hun også være med? Hæ? Skal hun også være med? Emilia Clarke? De har den, da. Ja, men... jeg trodde du skulle være med oss. Du har jo masse kjendis-connections, da. Ja, jeg kan ta med... Jeg kan ta med meg... Linni Meister. Ja, men det hørtes ut som en god idé. Hun en stjerne. Jeg elsker hun. Men da får hun også være med. Let's go! Let's go! God jul! God jul, da! Sola og cola, julekalender. Sola og cola, med deilig kanelsmak. Sola og cola, hver dag helt frem til jul. Sola og cola.